Shit. Faen, ass. Hallo! Halla! Shit, hey. Wow! Shit! Hei, hvem er du? Det er meg, Sjaffa. Nei, Nikolas! Nikolas. Ja, vi snakket på Tinder, husker du ikke? Jo. Du inviterte meg hjem til deg. Ja. Borgata 21. Ja. Ja. Men... Det er Pernille. Ja. Ja. Men på bildet så ser du ikke... Hva da? Det er ikke helt likt som på bildet da. Så... Hva mener du? Er du rasebevisst eller hva skjer? Nei. Jeg bare lurte liksom lyve bildet eller er det... Nei, åja, du tenker hvorfor jeg har blitt sånn mørk? Ja. Ja, nei, jeg tok sånn spraytan med kompisen min Mats Hansen i går. For jeg tappte på sånn veddemål, vet du, så jeg måtte hele ansiktet og fra topp til tå svart. Jeg er egentlig sånn som deg, sånn bleikfis. Ok. Mm. Men du er klar for date i dag, eller Walla? Vi skal chille. Ja. Ja. Heftig da, ferdig da. Skal jeg lukke døra for meg, eller? Ja. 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 Jeg tenkte vi kunne chilleren, du er dunke litt. Nei, sånn, jeg mener vi kunne chilleren. Se på Netflix, chilleren, du vet. Ok. Drikke litt alkohol. Men ja, det trengs. Men ja. Da må jeg ha deg til å ha på en av de her. Hvorfor det? Hvis du skal være her. Jeg feirer ikke jul, hva chatter du om da? Hvis du skal være her, så må du velge en av dem. Hør da, julet er ferdig, hvorfor stresser du? Fordi det er sesongen, og jeg hadde planlagt det her. Ok, greit da. Gi meg den... gi meg den da. Ja, okay. Hva sa du? Jesus? Nei. Tenkte du på Jesus nå? Ja, eller det er jo en kristen høytid, så... Men la oss... Ja, sånn. Jeg er litt lengre. Sånn? Ja. Er det tært nå? Mm. Ok. Nikolas. Nikolas? Ja, venn til Matt Hansen. Ok. Ja. Ja, ja, det er greit. Vi kan, okay. Jeg kan komme inn. Ja, ja. Wow! Hæ? Shit, pomfrit! Jeg har aldri vært under høyt tak før, vet du. Oh. Det er vestkanten. Ja, det er det. Ikke sant? Ja. Shit, hva er det her for noe? Det er lysekrona til oldemor. Ah, det er ekte diamanter? Ja, ja. Det er ekte. Fy Walla, det er ekte diamanter! Nei, men ikke... Hæ? Ikke, nei, bare land... Bare... Land... La det være. Men det er ekte diamant? Ja, ja, ja. Wow, det er derfor, jeg skal persje med etterpå. Hæ? Hva sa du? Nei, hva sa du? Ingenting, Walla. Nei, men heftig da! La oss get to it! Jeg har tatt med... Jeg skal skjenke deg full i dag. Jeg tok med sånne der piller og sånn, som du kan svelge. Jeg bare tullet. Det er ikke lov. Det var det de sa til meg. Skal jeg hente glass da? Ja, kan ikke du hente glass? Gjør det! Hent glass! Ja. Ja. Ok. Hent glass, du. Jeg kommer... Ja, bare gå og hent glass. Ja. Ja. Ta med to da. En til meg, en til deg. Ja. Ok, ferdig da. Ja. Halla! Jeg tenkte vi kunne starte med litt kaffe. Ja, hvorfor tok du på munnbind? Nei, jeg bare tenkte siden det er korona fortsatt, så bare tenkte jeg at det er... Men hvordan skal vi gjøre det med munnbind, liksom, tenker jeg da? Nei, du bare gjør sånn her egentlig. Du gjør sånn, men du må sprite hendene dine. Hvorfor det? Fordi det er korona, sånn. Det var en beklager at jeg ikke tok på det tidligere. Hvor mye skal jeg ta på da? Sånn her? Holder det? Litt mer. Sånn? Ja. Ja. Heftig da. Ja. Og så er det småkaker. Småkaker, ja. Hæ? Har du... Hva sa du? Går det fint? Ja, ja, det går fint. Ja. Jeg er bare litt så skjært. De her er veldig gode. Åja. Hjemmelagd. Åja, heftig da. Mm. Hva skjedde? Hvorfor går det? Nei, jeg bare... Tenkte jeg. Kan jeg se deg? Kan skål da! Pernille og Chatt... Nei, Niklas. Ja. Niklas. Hva hadde jeg ikke gjort det her før, altså? Hva da? Første gang. På date? Ja. Oi! Ja.
Vanligvis jeg pleier å hukke med kusinene mine. Nei. Nei? Gjør du det? Nei, nei, nei. Nei, nei, aldri. Det var bare en sånn hvit løgn spøk. Ok, ja. Så, Pernille, hva driver du med ellers da? Ja, jeg venter litt, ja. Bare, bare å forsyne seg. Ok, takk. Ja. Hva gjør du ellers da, Pernille? Jeg jobber... Går det bra? Hæ, ja. Ja. Med deg? Ja. Jeg jobber som bibliotekar. Oi! Du er en kar? Nei, altså bibliotekar. Bibliotekar, det er navnet. Aldri hørt om bibliotekar. Hva, hva er det? Et bibliotek. Bibliotek, hva er det? Lese bøker. Der det er masse bøker. Ja, jeg kan lese, Walla. Jeg kan lese ordentlig. Ja? Ja, ja, ja. Så bra. Ja, så det gjør jeg. Hva, hva gjør du? Det gir deg kjeks. Her. Ja, du må... Ta en da. Ja. Vær snill. Takk. Bare... Ikke vær så hard to get, da. Nei, men jeg bare tenkte at det... Bare, bare forsyne deg. Bare forsyne seg? Du kan ta antibak før du... Igjen? Ja, så nå er det en liten stund siden du tok. Oi, hva er det for noe? Det er katten min. Du har katt? Ja. Si Walla, du har katt. Jeg har en katt. Ok. Ja. Vil du hilse på... Nei, nei. Nei? Det er veldig... Veldig koselig. Bare ikke søl så mye, så... Ja. Så hva gjør du for noe, Niklas? Jeg? Ja. Jeg er sånn, det er sånn megler, sånn aksjemegler. Oi! Ja, ja, jeg selger aksjer og sånn. Ja? Ja, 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 jeg har masse penger, ass. Oi! Walla, ja. Har, hvis du vil låne Mastercardet mitt, du kan kjøpe klær og sånn. Ja. Nei, ellers takk. Det, ja. Det går fint. Går det bra, eller? Ja, jeg skulle bare fikse beinet litt. Sånn. Ja, nå har du... Hm? Nei, bare si fra hvis det, er noe. Hva sa du? Si fra. Nei, hvis det, går fint med deg. Ja, hvis ja, det ikke går fint. Men hvordan, hva er det du pleier å gjøre på date og sånn, Pernille? Nei, det er litt spise sammen, snakke sammen, hva ja. Man liker, interesser. Jeg føler den, jeg føler den. Ja. Skal vi poppe visken, eller hva tenker du? Vi kan starte med vinen, det, ja. Det kan vi. Ikke sant? Ja. Men kan jeg bare gå på toalettet først? Jeg må bare ta en... ja, ja, selvfølgelig. Kjapp. Det er nede, rett, rett, rett frem der. Ja. Det er her, eller? Ja, bare rett der. Og så bruker du det som det står yes. Ikke bruk det som står yes på. Jo, bruk. Jeg må tulle selvfølgelig. Ok, ja. Bare gjør deg klar, jeg kommer nå. Gjør deg klar. Til... Jeg kommer nå. Okay. Ja, bare gjør deg klar. Okay. Okay. Jeg skal bare stelle meg litt. Oh, ja. Okay. Jeg fresher meg opp litt, sånn at jeg er klar, du vet. Okay. Ja. Knekt, ass. Wow. Shit, på en fritt, Allah. Snakk ferdig, telefon! Shit, faen, altså. Ja.
Åh, jalla. Faen. Wow, shit, pommes frites. Jeg bare snakket i telefon, skjønner du? Det var derfor jeg brukte litt lang tid. Okay. Men, hvor var vi igjen? Sexy lady. Allah. Hva? Det der ikke den fra lyskrona? Hæ? Jeg vet ikke. Er det det, ja? Hæ? Hvordan fikk du taket? Nei, jeg vet ikke. Den falt ned fra taket. Walla. Den falt jo ikke ned nå. Jeg har jo vært her hele tiden. Har du tatt... Han? Oldemors sin... Nei, jeg har ikke tatt oldemors nei, diamanter. Nei. Valla, nei. Jeg har hva, ikke... hva er det her for noe? Nei, men den falt ned i lomma mi, og så gikk jeg falt den ut igjen. Jeg vet ikke hvordan. Det er kanskje oldemoren sin. Den lever... Nei, nå synes jeg du skal komme deg ut her. Det her er ikke greit i det hele tatt. Du, jeg hørte deg inne på dom. Du... Hva da? Fjerder. Jeg snakket i telefon. Det var derfor jeg lagde okay, lider. Ok, greit. Ja. Greit. Okay. Men hvor var vi hen? Nei, du. Hva da? Kom deg ut. Kan jeg se siste ansiktet ditt en gang? Ja, du kan se. Oh, du kan se. Mashallah. Nå går du. Ja, ok. Nå blir jeg faktisk litt uvel her. Ok. Jeg synes du skal gå. Ok, jeg skal bare ta en kjøtt. Nei, ikke. Nei. Okay. Bare gå. Nei, du, hallo. Hæ? Hva da? Du, nå begynner det å bli en greie. Nei, du, hallo. Nei. Da ringer jeg politiet. Nei, ikke ring politiet. Ok, jeg jetter. Jeg skal dra her. Vær så god. Ikke ring politiet. Vær så god. Sorry. Beklager. Nei, men det her er... Da tar vi det neste uke. Siste, sånn date nummer to, det er da det skjer. Jeg skjønner du har vondt i hodet og sånn, føler jeg. Det er date nummer to, ikke sant? Neste uke. Ja, greit. Ok. Om det er hjem. Ja. Ok, greit. Det var veldig hyggelig å hilse på deg. Oh, ja, ok. Men da ringes vi da. Hæ? Ok. Da ringes vi. Bare gå. Ok, ha det. Nei. Du. Nå, ok. Da ringer vi. Ok. Nei, bare... Ok, greit. Ha det.